Ja, da det første kampen var det, og på banen så var det 1-1, og det var jo Bjørnsen stemte 3. Og på banen 2 så var det 0-3, mellom Bjørnsen stemte 2 og Bjørnsen stemte 1. Neste kampen startet fortløpende, på banen 1 så har vi kommet i gulde 13-plassen, mellom Bjørnsen og Hegge 2. På bane 2 så har vi kommet i utenfor og Norge 1 og og på bane 3 så er det jo 19 mellom Søla 1 og Steinskjell. Lykke til!